Ok, vi skal fortsette. Så la oss se litt, skal vi se, her er den figuren som vi tegnet på tavla, sånn cirka. Men det her er den som står i boka, og den er jo viktig, men den er, hvis dere først har fått med den forrige, så er det ikke så mye i tillegg her, nesten ingenting. Det er bare å skrive på hva som går inn og ut av systemet. Og hvis vi ser så her, så er det sånn at det begynner med at de henter ut noe informasjon om lagerstatus og til et produkt. Så legges det inn innkjøpsrekvisisjonsdata, så hentes de ut igjen her, så legges det inn innkjøpsordredata, så hentes de ut igjen der, og så legges det inn litt mer data, receiving data, for varemottak, og så går de ut igjen her, så legges det inn litt mer data om fakturaen, så går det ut igjen her, og så betalingsdata til slutt. Så det er hva som blir pumpet inn og ut av systemet. Det er akkurat det samme som sto på de arkene. Så nå må du bare få gjort det akkurat det samme i systemet. Så når jeg skrev noe bortover på tavla her, så tok jeg bare litt sånn ut av hodet da, så det stemmer ikke 100% med det som står her. Ikke sant? Men det er litt som dere skriver, akkurat det som står der. Bare så, men du må jo ha med selvfølgelig, hvis dere ikke har med innkjøpsordre noe sted her, da vil jeg jo sette, og, nei, du må i minste ha med en innkjøpsordre, og du må i minste ha med at det er noen varer, sant? Inventory, altså lager status i begynnelsen, og så hvilke produktkode som skal inn. Så det må på en måte ha med hovedelementene, men detaljen i det står heller ikke i boka da, så på det nivået, sant? Så det er viktigst å få med hovedelementene og se at det er konsistent, for da får en akkurat det der med flyten som vi skal se. Det er så kanskje og litt verdt å merke seg at her står det her, når vi kommer og skal motta en faktura, så åpner, du får en faktura inn, skal du motta den, og da skal du jo registrere noe, så da ser de, så sier de, ok, du har fått inn en faktura, og da tar du opp innkjøpsordren, receiving data, tar du opp receiving data, det er altså det som man forrige la inn her, receiving, varemottaket, goods received, la inn der, goods received, at varen er mottatt, så tar de opp innkjøpsordren, kvittering for at det var mottatt, og så legger de inn fakturaen, så har du de tre tingene, three-way handshake, som vi snakket om, for da kan neste ledd her betale, og det sjekker forretningssystemet, ja, automatisk at de tre tingene henger sammen, eller så får du ikke lov å betale, sant? Hvis du er et manuelt system, så må du passe på deg selv, mens her så skjer det automatisk. Ja, så den fysiske strømmen, det du gjør en dag på jobben, er egentlig det samme som du gjorde før da, bortsett fra at, selvfølgelig at du nå bruker datamaskinen til å så hente ut og legge inn informasjon, så alt går mye fortere. Og data, dokumentstrømmen, det nederste der hovedendringen er, og da er det altså viktig å fokusere på detaljene i det her, og gangen i det. Skriv selv på, den der var den vi gjorde. Brrrr. Ja, viktig poeng. Selvfølgelig, alt går mye fortere. Du slipper å skrive inn dato og alt det her. Det blir mye mer nøyaktig. Og systemet kan utføre koordinerende aktiviteter og sende påminnelser og alt. Så passe på oss, så det blir vanskelig å gjøre feil. Så det var, vi hadde i noen andre kurser, vi hadde litt sånn, når du skal vurdere ulike ERP-system opp mot hverandre da, ulike sånne system. Så er det jo litt forskjell på de da, selv om de grunnleggende tingene er helt like i alle systemene, så er det litt forskjell på de. Og en av de tingene som de sier SAP er sterk på da, det er å passe på at pengene er kommet inn for det du har solgt, så du har ikke utestående fordringer. Folk har betalt for varene sine. Og litt av det er for at det er satt opp ofte sånn i systemet da, at du får ikke lov å legge inn en ny ordre eller selge noe hvis det ikke er den forrige produktet ditt er betalt for, og det passer systemet på. Selv om du som selger, ofte har du som selger så utrolig lyst til å selge da, for da får du jo økt salget som er knyttet til det. Men hvis ikke de hadde betalt for det forrige salget, så er det ikke så lurt kanskje at bedriften selger til de. Så det er en, altså det med financial management, altså styring av finansene, det er SAP spesielt sterk på, sier de. Så hvis du skal endre reglene da, som er lagt inn i systemet, for eksempel heve en kreditgrense, så er det mange som må være involvert, og det er veldig tungvint, så
det er nesten umulig for en selger typisk å gjøre det, for som regel er det satt opp sånn at det var mange folk involvert for å få gjort det. Ja, akkurat, eller hvis de har vært for sent flere ganger, eller de har lagt inn regler, da. Nei, nei, altså, det hvis noen, ja, akkurat, hvis det noen har misligholdt tidligere betalinger, eller en dårlig kunde, ja. Ja, ja, nei, selvfølgelig, det jo, det de ønsker, at du legger inn mange ordre, altså, det får du. Så, ja, nei, så det er akkurat det med å passe på at, at ting blir gjort rett da. For det er ofte litt fristende for enkelte å ta snarveier for at du ønsker egentlig å hjelpe kunden din hvis du er selger, sant? Men det er ikke alltid at det er så lurt på lang sikt, og da passer systemet på at bedriften blir drevet godt da. Så det var et viktig poeng der, det var bra du sa. Og det andre da, som vi plutselig oppdager, at fysisk nærvær, sant, mellom avdelinger og medarbeidere, det er jo veldig viktig med manuelle prosesser, for du skal jo sende deg papir over, og om du ikke har sittet att med deg, så må du inn i posten, kanskje internposten, på et eller annet vis må du få dokumentet over, sant? Så det er jo, men hvis du kommer og bruker datasystem, så spiller det ingen rolle hvor de sitter. Vi kjører jo på et system i Tyskland nå, så dere skal se, akkurat i øyeblikket du trykker lagret, så ser alle det samtidig. Det er ikke millisekund engang. Alle ser det samtidig, sant? Så det gjør jo plutselig at det har ingenting å si hvor vi sitter henne, så derfor er det jo det som har skjedd, at du har typisk vurderet, skal vi outsource noe, deler eller hele prosessen, offshoring, skal vi sette til andre land, sant? Og det skjer jo over en lavsko, sånn så her, så det som er veldig vanlig i dag, da, det er jo å sette ut det her fakturering, bare sette ut et eller annet firma, men du behøver ikke å endre på noe i firmaet ditt. Du bare sier, kanskje dere gjør det her, så får de bare skjermbildet i prinsippet da. Kan bare gjøre det som du gjør. Og hvis det er et faktureringsselskap, så gjør de jo bare det, og da er det jo lett for de å drive inn. Eller de har høyere volym og gjør kanskje den biten mer effektivt enn det du gjør, og du slipper å tenke på det. Og tilsvarende kunne de gjøre med de tenke seg på noen av de andre leddene her. Ja. Ok, så det er jo, så da er vi litt konkret, skal vi se. Det står i boka da, side 64, hvis noen har den med, da har jeg tatt et bilde. Vi bare ser litt på det bildet, vi behøver ikke å pugge noe her, men det står øverst her, ser vi, det står purchase requisition. Så det er bildet fra en eller annen, et eller annet SAP-system. Så det viser SAP-systemet vi skal bruke, ser nesten likt ut, så det her. Vi bruker det standardsystemet som stort sett absolutt alle bruker, så det her er vel litt forskjellig, men det inneholder det samme. Så vi ser at purchase requisition står øverst, og her står det undertekst create purchase requisition. Så her er det noen som skal gjøre det, og så står det requester Tim Jones, så han har logget på Tim Jones, som vi snakket om i boka. Så har han en del valg her, han har lagre som er sjablong bare, og så videre. Kan kopiere og masse valg. Også dokumenttyper han skal lagre, så de kaller det Purchase Requisition Document Type, Purchase Requisition. Så han skal lage et dokument som heter Purchase Requisition. Og jeg tenkte, ja, det er jo fint han lagrer det, så jeg hadde lyst til å skrive det ut da en gang, for at det er jo greit å ha det liksom. Men det, de kaller det bare dokument, det finnes ikke noe dokument inni der, for ingen som har brukt for det her dokumentet, det skal ikke sendes ut, det ligger bare i systemet. Så som regel så får du ikke, selv om de kaller det dokument, så finnes det ikke på papir, de interne dokumentene. I hvert fall ingen som bruker å skrive de ut. Og så kommer det som vi har sett før, ordrelinjene. Fire stykker, entry level skateboard, ser helt likt ut. Nummer, linje nummer 1, 2, eller 10, 20, 30, 45 nedover. Så det ser jo likt ut. Da kommer det opp antall, pris og leveringsdato. Da kommer det opp forslag. Og så står det et ettal her, så det er beskrevet i boka da, i teksten. Så beskriver de skjermbildet i detalj, hva ordrelinjen er for noe. Så står det her. Her er typisk som du kommer inn i systemene. Du klikker på en meny, så står det en meny under. Og det er mange nedover da, for at du får mer og mer detaljer. Sånn drill down, som de kaller det. For at du kan, så her så klikker du på den ordrelinja. Så står det details for item 00010.
entry level skateboard. Så for akkurat denne ordrelinja her, så kan du få noen detaljer om akkurat det rullebrettet. Og akkurat det som vist her, så står det source of supply assignment. Hva det kan være? Supply assignment. Ja, riktig, leverandør. Så her står det, får du informasjon om leverandør som ligger inne for det her. Han lager en rekvisisjon, han ser det allerede her, hvordan leverandører som de hadde før og så videre. Her står det lista over leverandører. Black Widow Skateboards, og så står det nummer for den leverandøren. Source of supply, vet ikke hva den består. Nettoprisen for den leverandøren. Så andre leverandører nedover. Og hvis du har lyst, så kan du dobbeltklikke på den, så får du beskjed om den leverandøren og så videre. Så det, du kan få masse informasjon utifra det. Og så går vi over på en innkjøpsordre. Og der er det plukket ut litt, for der også ser vi at det står her står det convert purchase requisition create purchase order. Så typisk har de klikket på en sånn som bare betyr å gjøre om den til en innkjøpsordre, og så popper det opp det her. Og her står det en del informasjon om andre ordre som har vært lagt inn. Så ser jo helt gresk ut med det første, masse tall bare, og det er jo gresk. Vi har jo ikke jobbet med det, har ikke forklart det. De har skrevet litt om det i boka da. Sånn at når det som er, det virker jo overveldende, men hvis du bare har tingene i bakhodet, hva vi har snakket om, så skjønner hva vi ønsker å gjøre. Vi skal lage en innkjøpsordre, skal bare få skrevet inn hva vi ønsker å bestille. Her, innkjøpsantall 50 rullebrett, 20 førstehjelpssett, 10 hjelmer og 10 t-skjorter, det skal vi skrive inn. Så der ser de ringene beskrevet i boka, så kommer prisen og alt der automatisk. Og her også er det sånne ikoner her som man kan trykke på, så får man masse mer item details. Så kunne man ha klikket på en linje og så fått mer informasjon. Her kunne man ha klikket og få header, for da står det mer informasjon. Det vil vi se. Og her er goods receipt, så da har vi lagt inn ordren, og, eller vi har lagt innkjøpsrekvisisjon, lagt inn ordren, og så går det i viss tid. Og så får vi den her, goods receipt i SAP, altså varemottak. Så har jeg spurt under her da, bare for hvorfor vises det ikke et skjermbilde med packing list? Vi hadde jo et dokument som het packing list. Akkurat, det ligger jo nede i eska, det er jo leverandøren som har laget, det er jo et papir som kommer inn. Så det er ikke noe som ligger i våre system. Så det er bare, og, men vi tar opp det her skjermbildet, for nå er han Tim på lagret, han har fått inn denne eska her, og nå ønsker han også kvittere for at han fikk inn eska, så han slår opp, tar noen pakklister, så ser han innkjøpsordrenummeret. Skal vi se. Purchase, det må han skrive inn et eller annet sted da. Purchase order, jeg har valgt her. Tror du skal skrive det inn. Der, nå har det kommet opp her. Her har han valgt det, ja. Her kommer en liste over purchase order som er lagt inn i systemet fra før. Så han klikker på den, da spretter det opp her innkjøpsordren. Og så ser vi her står OK, kommer opp forslag, OK. Så her må det stå OK, at han åpner eska, så ser han nedi, ja det var quantity in unit 50, OK. Helmet 10, OK. Så det blir forslag til det her kommer opp basert på innkjøpsordren helt automatisk, og han bare trykker OK nedover. Og ofte i praksis er det nok sånn at mange bare trykker OK uten å engang åpne boksen. Men hva som skjer da senere hvis det viser seg at det er litt for lite på lager? Hvor er det noen som har vært og stjelt de? Kom de ikke inn? Har vi betalt for de? Hva er det som skjer? Så det er en veldig viktig selvfølgelig jobb man må gjøre der. Så hvis han ikke krysser av her, så blir det bare rot. Så vi hadde en fra noen masterstudenter skulle se på det bort på en bedrift her borte da. I Molde, eller utenfor Molde. Og der viste det seg at, for at det var litt sånn at når de skulle hente ting, de som skulle lage noe, skulle de hente ting på lagret. Så hvordan vet de at det kom inn på lagret? Nei, det gikk noe og så, eller så spurte de han som satt på varemottaket, og han hadde laget seg et eget regneark da. Så hver gang det kom inn en vare, så la han inn en linje i regnearket, og så sa han hvor det lå på lagret, så han kunne gå og hente det. Og det gjorde han, og det virket jo veldig bra det. Så en gang i uka så sendte han det til innkjøpssjefen som la det inn i ERP-systemet.
Så de på lagret når de skulle ha noe, så går de bort til han og så spør, og så slår han opp i regnearket, og så det virker jo veldig bra, ikke sant? Så en gang i uka så oppdateres ERP-systemet, men hvis han var syk en dag eller etter han da, og så han hadde det der i hodet da, og regnearket sitt, så ingen andre kunne bare gå, kunne ikke gå og stå i produksjon for eksempel, og så går og se, er det kommet inn på lagret? Nei, du må bort til han fyren der, og du må spørre han. Og av og til så var jo han syk, eller det var om kvelden, og de skulle ha det ferdig, så de kjørte ekstra skift, så de gikk bare og tok varene. Og så kommer han på jobb, og han sier, nei, det skal ligge i reol nummer 5, men de har jo allerede noen vært og tatt det da. Så de brukte masse tid på det her, og det viste seg, nei, de legde jo inn en gang i uka i ERP-systemet, de hadde ERP-systemet alt, men ingen som oppdaterte det. Så selv om de brukte det mer til, ja, nærmest som et økonomisystem, få det betalt og alt, det holdt de rede på. Så selv om det virker litt tungvint opp med alle menyen og alt sånt, så er det når du får det inn i blodet, så går det jo helt automatisk da. Men mange liker liksom å føle seg litt fremmedgjort for det, og lage sånne sidesystem, typisk i Excel, helt forferdelig. Ok, så da skal vi se hva nå... Nei, det var det. Vi tok et varemottak, Goods Receipt. Og så får du da en Enter Incoming Invoice her oppe for Company Code. Står liksom hvilken selskap du er, og da i SAP så har de egne kjempestort måte å navne i selskapet ditt og alle underavdelingene. Sant? Så det er noe så. Men så Company Code er typisk den som er for det regnskapet du ser på da. Så hvis du er Coca-Cola så har du jo ett regnskap for hvert land, og da kjører de det for en Company Code. Så att det är den som är juridisk enhet kan du se. Så här är då enter incoming invoice för ett sällskap i Norge för exempel då, visst det hade varit ett stort sällskap, och då kommer det en här och så må du lägga in här är det då massa fana bortover, så den första basic data i grundläggande ting om fakturan och sprätta upp massa förslag. Transaktion invoice, här står det leverantören. Ska bara se om det skor inköpsordern och så visst här. Ska se purchase order här är den ja. Purchase order. Det som också är lite irriterande när du ser på det här systemet att det brukar alltid så jättelånga nummer då. Så det vill också säga så inköpsordernummer 45 miljarder eller kan bli bortöver här då. Ett jättestort tal, men du skriver dem ju aldrig ner. Så då att det är på något sätt grejt, men det är lite irriterande i begynnelsen, för då vill du ju pröva och håller tråden i det, men sånn er det. Så her kommer ordrenummer opp, og så står det hva som var med i ordren. Og så beløp og så videre. Og så kan du registrere der. Så da var vi på det leddet der. Vendor payment, og da post outgoing payment header data. Så det er siste steget. Da skal du lagre det. Og da post outgoing payment. Så her er det bank data, altså det egne din konto du skal betale fra. Hva skal du betale? $2,170. Så her bruker vi bare kontonummer 1 million som satt opp sånn, og så open, og her er det account. Det er leverandøren sin konto. Så vi bruker leverandørnummeret her, skal vi se. Vi, og da følger det som vi mener med account i leverandøren, og da følger den informasjonen med, så registrerer vi den, og så trykker vi på betal. Og hvis ikke de andre stegene her da er gjort på forhånd, så vil systemet nekte oss å betale. Ok, jeg var vist. Så her er jo fra boka som har beskrevet de her da ja, du får opp. Der står det post outgoing payment, open items, altså det utestående fordringer. Hva er det som vi skylder? Så kommer det opp en liste, så ser vi, siden ja, vi bare har gjort en, så det er bare en. Black Widow Skateboards, vi skylder det beløpet, så kan du amount entered, assigned, akkurat, du betaler akkurat det beløpet som du skylder. Not assigned er null, så det stemmer. Så vil vi se, og når det står null der, da og du får lagret det, da er du som regel glad, for da virker det. Ok. Skal vi se.
gå litt over de der. Vi kan ta den her, for at det som selvfølgelig her også da, det at du kan få ut informasjon når du har gjort det, og du, om hvert element, om hver ting. Og du kan også selvfølgelig få informasjon om hvordan går det med innkjøp da. Sant? Så her kan du få hente ut process level information, og du kunne ta det ut om hvert innkjøp. Masse. Så procurement execution, her kan du se January purchasing summary. Totalt antall innkjøpsordre var bare 7 her da, med gjennomsnittlig ordreverdi. Kommer det detaljer, her er alle ordrenumrene, kan du se her nede. Kan du se på datoene, verdien, status. Her er new order, in progress, accepted, partially accepted. Så det er en del ordre som bare er delvis oppfylt, kansellert, ny. Så det er jo, så bare får du en sånn total oversikt. Og her kan det stå, kan du få en fin graf, purchasing by supplier. Får du en fin graf over hvilken leverandør som du bruker mest, og så videre. Så det er klart at når du har først fått det her dataene inn i systemet her, så går det an å trekke de ut igjen og lage sånne fine ting. Vi skal se bitte litt på det bare, da vi bruker ikke mye tid på det her. Så primær oppgaven til det her systemet, det er å registrere data. Så kan du få ut noe sånn som det. Men det vanligste, som jeg har sagt, hvis du skal virkelig granske det her systemet, det er å ta en kopi av det og så kjøre business intelligence eller sånn datavarehus. Men sånne enkle ting får du jo. Ok, så når dere nå skal bruke det i neste øvelsen, så skal dere ikke logge på. Så nå blir jeg å lage brukernavn og sånn nå til dere, men nå i neste øvelsen så skal dere svare på noen spørsmål av det som jeg forelest i dag. Men jeg skal likevel nå vise dere bare litt, og så neste forelesning så blir det mer en sånn hands-on øvelse, men la meg vise det her først, skal vi se. Så der ser vi, det skal jo være det samme her nå, skal vi se. Der ser vi SAP-logoen, sant? Og så klikker jeg på det, og da kanskje nå kom det et skjermbilde der, og så kommer det et nytt skjermbilde. Så hva er det her for noe? Det er et lite program, sant, som ligger på PC-en, ikke sant? Så det er en klient. Det som vi snakket om før, alle de her systemene, de består jo av tre ting. Klient, server, database. Nesten alle. Så det her er klienten da, og det må installeres her. Så hvis dere skal kjøre det her systemet, så må dere ha en sånn klient på deres PC. Så det må installeres på PC-en deres hvis dere skal kjøre det. Du kan bruke labben nede for å kjøre systemet. Eller du kan kjøpe på sånn remote, kjøre på sånn, hva heter, remote desktop på engelsk, eller skal se hva det heter, skrivebord eller noe sånt. Ekstern skrivebord, ja. Jeg skal legge ut, jeg gir en beskrivelse av hvordan du, for at du kan ikke det som er da, vel, la oss logge på nå, skal vi ta litt mer om det. Så kommer den her opp, og den blaffer litt fort forbi da. Så kommer det her, og her er det jo en sånn SAP logo, en 720 står det øverst, så det, og her står det favoritter, tilknytninger, forbindelser, og nå står det bare ett navn her, SAP Magde. Magdeburg. Så hvis du går inn på kontoret mitt, så har jeg en lang liste med serverer nedover her. Så vi skal logge på i Magdeburg, men jeg bruker ofte en i Australia også da, så gjør vi samarbeid med de. Så det står en lang liste. Så klientene her, det kan koble seg på masse ulike ERP-system. Så dette er et program som bare oppgir, ok, jeg ønsker å koble meg på serverene i Magdeburg, og kanskje av og til må dere skrive inn informasjon om hvordan den gjør det. Da må dere fylle inn akkurat denne informasjonen som jeg legger ut da, men nå skal i hvert fall, det skal være satt opp riktig på laben, men av og til, i og med at de oppdaterer det ofte så dette ut, så må man legge inn det her selv, men det også har jeg lagt inn beskrivelse. Så da kan jeg legge inn beskrivelse, og her må en, det er ganske nøyaktig, det skal være denne serveren, denne instansen, denne system-ID'en, router string, så kommer en sånn internettadresse, SAP router HCC Uni Magdeburg.de, så det er i Tyskland, en server som er knyttet opp til internett, og når dere skriver inn det der, tar connect,
så sjekker han at det kommer fra Høgskolen I Molde, for vi har betalt for å få lov å komme inn der. Så hvis du sitter hjemme og gjør det, så sier han nei, du får ikke lov å gå inn. Det derfor du må kjøre dem gjennom en remote desktop. Så hvis jeg dobbeltklikker på det nå, så kommer det opp her det standard SAP-login som dere vil finne her på Høgskolen og Statoil overalt. Og selvfølgelig nå så begynner, så står det her, skal vi skrive inn client. Og SAP har sin egen terminologi, så den client der ikke det som vi forstår med client, det deres client, og det noe de har på sitt system. Så det lett å bli forvirret her, men der må vi ha et nummer, og Høgskolen I Molde har fått et nummer hos dem da, på deres serverpark. Der kjører alle universitetene som bruker deres system I Europa og I Afrika, kjører på samme siten. Så det mange som kjører der. User, og nå jeg user Bjørn. Har et passord. Jeg kan en I prinsippet velge språk. Nå det alle engelsk. Før så fikk vi opp, ja her står det languages available. English og German. Og den forrige versjonen vi hadde, da sto alle, de har jo selvfølgelig for hele verden, de kunne velge kinesisk, norsk, kunne velge alle språkene. Og det var litt sånn, wow, for at jeg gikk inn og la inn på engelsk, og trykte jeg på norsk, så kom alt på norsk, og så trykte jeg på kinesisk, kom alt på kinesisk. Det var liksom en sånn skikkelig opplevelse av, herre min, her kan du virkelig, så du kan legge inn en ordre I Norge, og så kan en annen sitte og se på ham på kinesisk. Altså, det jo helt utrolig, rett og slett. Men nå har de, vi har en sånn akademisk versjon her da, så... Default engelsk for oss, behøver ikke å skrive noe. Ja. Så her står det jo navnet på selskapet her, Global Bike Incorporated. Så nå det ikke rullebrett, sier vi. Det rullebrett-greia, det det som står I boka, men SAP I Tyskland har laget et eget system som selger sykler. Men det sykler, rullebrett, eller bil, eller fly, eller mat. Spiller ingen rolle. Alle, for alle ser det likt ut. Akkurat det her systemet har Høgskolen I Molde og alle andre. Så her hovedmenyen, SAP Easy Access kalles det hovedmenyen. Ser sånn ut. Som standard. Du kan endre på den hvis du vil. Det kan dere gjøre alle som vil som har tilgang til systemet. Dere får full tilgang. Vi gjør hva dere vil, men ikke gjør alt. ikke begynne å slette ting I hvert fall. For det kjører som sagt I Tyskland på en klient og... så prøv å bare gjøre det dere får beskjed om. Og det jo ikke så store menyen, det her hovedmenyen. Og her kan vi se da, SAP menu, står det Office, Cross Application Components, Logistics, Accounting, Human Resources, Information Systems, Tools. Og vi skal bare bruke en av de her. Gjett hvilken, noen som har brukt det før. Hva har vi holdt med? Kan det være Office? Tja. Kan det være Logistics? Ja. Ok, det ikke godt å vite. De har sin egen jargong. Jeg tror det kommer litt av at det på tysk og opprinnelig alt på tysk, sant? Og så har de konvertert til engelsk, og mange av de her menyvalgene litt sånn halvtysk fremdeles, faktisk. Og så hvis jeg trykker på logistikk, kommer opp en lang liste med ting som de sier knyttet til logistikk, og det salg og innkjøp og produksjon. Salg, innkjøp og produksjon, og så en del sånne tilsluttende funksjoner. Da. Så innkjøp, det det de kaller materials management. Altså det håndterer produktene dine. Så da klikker på den, så kommer det en lang liste her opp om ting du kan gjøre knyttet opp til innkjøp. Har vi noe som heter purchasing, som inventory management, lagerstyring, logistics invoice verification, sjekke fakturene, fysisk lager, valuation, økonomi, MRP, forbindelse med produksjon, material requirements planning. Så det mange ting nedover her. Material master, her masterdata, styrer de. Går vi på innkjøp, der begynner vi å begynne kjente ting. Her står det purchase order. Purchase requisition, create, change, display. Så her kan vi gå inn, ok, vi skal lage en innkjøpsordre.
Och då kommer det upp den som vi så bilder i boken liknar i vart fall, den är lite förskällig här. Och här måste vi lägga in orderlinjen där nere. Och så vidare. Så det ska jag gå igenom ett exempel med er nästa gång, och då måste göra akkurat det samma då. Men det går igenom här, och då är det sån att där sitter och trycker här, så jag så man blir ju det är rätt och slett vanskligt, så det bästa är att göra det själv, inte sant? Men jag blir likväl att göra det, för att det är nog med att se det då. Så jag blir att göra det en gång, och så blir jag inte att bruka hela föreläsningen på det, och så säger jag, då kan dere göra det själv efterpå, då kan dere ha med en bärbar PC och så logga på via trådlöst nätet eller finna en labb och så gör det på. Och då delar jag bara ut sån helt detaljerad beskrivelse hur vi gör det. Och det går som regel fort att tasta sig igenom den, men följ beskrivelsen, sant? Och vad är det av det? Nej, alltså det man måste göra vara väldigt nöjaktig och väldigt detaljerat, men baserat på det vi har lärt hittills nu och så bara se hur det fungerar, så vill den kunna förstå något och lära något. Det som man kan märka så här, för exempel att hvis du det som är med ett ERP-system, sant? Hvis dere i Word skriver något in och så nej, sören ska jag fel, så tar du undo, angre. Sant? Men det här finns inte något delete, det no regret, du får inte lov att ångra. Så du gör något här så blir det där. Det är inte något delete, create, change, display. Det är inte lov att slette något. Så hvis du lägger in en inköpsorder och säger nej, sören, jag ångrar, skulle inte beställt det där. Vad gör du då? Så du inte får lov att slette den. Akkurat, du lägger in canceled, depreciate, cancel, snart. För att det är ett annat med att hvis du då lagar en inköpsorder, så är det massa ting som hänger samman med den inköpsordern, sant? Det hänger med lagerstatus, hänger med allt, så hvis du plötsligt bara slettar den, så blir han liksom en sån lös ände då, så det går inte att slette i de här systemen. Så att men hvis han står på cancelled, så står det ju att okej, han är cancellerad, han ska inte ut och han är inte gyldig. Så alla är informerat med okej, du lagde en inköpsorder, grejt, men du cancellerade han, det är också grejt, men det står där. Ja. Så det, och då kan se, vi går in på display här, så kan ni se alla andra sina inköpsordrar, och en av dere lager en, så kan de andra gå in och se på deres och så vidare. Eller här var det ju inköpsrekvisition, så inköpsordrar akkurat likens. Så på alla finns det inte något delete. Det är självklart möjligt att slette då, hvis dere är superexperter, så är det en del ting som är möjligt att slette. Men tänk dig då att du lager en inköpsordrar, lager den, och så kopplar du den upp till en leverantör. Så lagrar du inköpsordern, men så efterpå sin leverantören där, han är skicklig dålig, vi går och slätter leverantören, så slätter leverantören. Men då står det ju en inköpsorder som refererar till den leverantören. Sant? För att du hade ju brukt den för, så hvis du slätter leverantören, nej det går inte an det, för att du har redan brukt den, så du slätter aldrig någon för att det är ERP-system i principen. För att då ödelägger du datakonsistensen, för det här ska ju hänga samman. Så det går ikke an å slette noe, men du kan skrive at ok, denne leverandøren, han er ikke for eksempel i bruk lenger. Så selv om du har brukt den tidligere, så vil det stå at nå er han ikke gyldig lenger. Så det er prinsippet da. Så for de som er, det er selvfølgelig mulig, det er jo bare en database, det er akkurat som et regneark. Du kan jo gå inn og slette, det er ikke noen som fysisk lov som sier at du ikke får lov da. Det er en sånn forretningsregel som sier at du sletter aldri, og de har ikke noe menyvalg som gjør det lett for deg å slette her. Så ofte hvis det ikke virker ting her, og så dere synes, åh, du roter et eller annet, så du får det ikke til, og det er bare kaos, så det er ganske vanskelig å finne ut av hvordan det er kaos, og da er det ofte best å bare begynne på nytt. Lage en ny ordre, så la den gamle være. Så blir det ofte i det her systemet, kan du se, det ligger masse ordre inne fra før. Og den menyen her, sant, den ser jo... Den ser, i hvert fall jeg synes den så skikkelig gammeldags og dårlig ut da. Det er sånn, herre min, har de ikke klart å funne på noe bedre enn det her? Så det er litt sånn frustrerende, men da må vi huske at dette her, det er et system som hele verden bruker, og den bruker det hver dag, det er business, det er noen som sitter hver dag med det, så når jeg ser på dem som jobber med det, her andre plasser, de ser ikke engang på skjermen, for de bruker bare 2-3 menyer hele tiden til innkjøp, så det går så fort, og de synes menyene er kjempebra, men så kommer vi og skal lære, og da kunne det vært fristende å lage et sånt pedagogisk system rundt det her. Ett eller annat som förklarar ting och vad det är man har gjort i boken, en sån simulator. Men det är ju så kedligt och så stämmer man inte för att de ändrar ju system och så vidare då, så att han blir lite forskjellig likväl, och
tror det er mye bedre bare å tenke, ok, dette er en bedrift, de har satt opp akkurat som en bedrift fungerer, alle regnskapene, alt det her da. Sånn at du må kjøre, jeg må hver måned med kjøre en oppdatering av regnskapssystemet, så at vi går inn i en ny budsjetteringsperiode eller ny faktureringsperiode, så jeg må gjøre alt, så det er helt akkurat som et virkelig system, det er akkurat sånn det ser ut, og det er ikke ment til pedagogisk bruk, så derfor virker det litt fremmed, men samtidig så er det the real thing, så jeg tror det er bedre bare å gå rett på den, i stedet for å holde på å gå for mange omveier. Og så alltid når den skal gå ut av det systemet, så kommer det her frustrerende meldinger. Unsaved data vil bli lost, så det blir litt sånn, har ikke jeg lagret da? Men de skriver samme meldinger uansett om du har lagret eller ikke. Så det, bare for, så det kan virke litt. Men om dere gjør en feil, så er det ikke farlig det heller. Dere kan begynne på nytt, eller om dere ikke har unsaved data, så må kanskje legge inn på nytt. Men det er bare sånn det er. Så det her er det jo litt sånn, vi bare litt sånn prøving og feiling. Så ikke vær redd for å feile, og ikke vær redd for å og trykke på noe inni her. Så la oss bare se bitte litt på hva som skjedde nå. Så nå trykte jeg jo på denne SAP-loggen, og da kom det opp et sånt bilde her, som bare blaffret forbi det her. Her står det SAP NetWeaver, SAP GUI for Windows, versjonsnummer og greier. Så det er en klient som kjører på våres datamaskin, og når den starter opp, så kommer det her skjermbildet opp, og det er et program som går, hvor er datamaskinen borti der, det går det programmet. Og det kobler seg opp da til en server i Tyskland, som er svær, som kjøres av mange universitet i Europa og i Afrika, for de har 5 senter i verden, tror jeg det er, 4 eller 5, et for Asia, et for Europa og Afrika, et for USA, og et for Mellom-Amerika. Så hvis jeg ønsker å endre noe, så må jeg ringe til Tyskland eller sende e-post. Så her er egentlig strukturen, den som vi så på side 2001, trelags arkitektur, litt gammeldags, har vært der i 20 år nå, men den virker, og den vil helt sikkert være her i veldig lang tid. Så selv om de da også sier at de har service-oriented architecture, hvor alt blir blandet, så er det i hovedsak sånn det ser ut på bakrommet fremdeles, for de aller, aller fleste bedriftene. Så hver av dere blir å sitte på en sånn her, koble dere på her. Application server her kjører der hvor du lager logikken da, akkurat den her, og passer på at det her skjer. Det er application det. Og passer på at, ok, hvis du skal fylle inn din innkjøpsordre, og trykke på at det må skje fra en innkjøpsrekvisisjon, så må du jo selvfølgelig ha laget en innkjøpsrekvisisjon fra før. Så det passer den her på logikken. Og så hver gang du trykker på lagre, så lagres det her nede. Og så ser du en database, så alle her i hele verden som kjører på samme anlegg kan se prinsippet det vi gjør. Så derfor er det akkurat sånn, hvis dere går nå og kjøper en flaske cola på butikken, beep, så registreres det hos Rema 1000, hvis de må nå det registreres i hvert fall på et eller annet SAP-system til Coca-Cola at nå er det solgt en cola, kanskje går først via Rema 1000 sin butikk da, men de registrerer global alle salgene sine, akkurat som sant, iPhone, hvis dere kjøper en app eller gjør noe som helst, så kjøres det i SAP. Så de registrerer hver lille ting i hele verden som alle holdt på med i SAP. Så det var jo noe stort case i kapittel 1, hvis dere husker om Apple, hvordan de kan Steve Jobs gjorde når han endret hele systemet, hele Apple, han kutta ut produksjon, og så bare fokuserte han på salg og av løsninger. Sånt. Ja. Og det skjønner vi at det er mulig. Så hvis han så det bildet her, så tenker vi ingen vits å produsere. Vi kjører opp i systemet, og vi prøver å komme nærmest kunden, og vi lar kunden bestille, og det går rett inn i systemet, og vi ser til enhver tid hva kundene kjøper. Hele tiden har en full oppdatering. For hver eneste minutt får du oppdatering om hva som foregår på salgssiden. Så, men den der praktiske, så neste øvelse og forelesning blir på en måte etta. Øvelse 5 blir bare å gjennomføre en innkjøpsprosess i SAP. Og da går jeg gjennom litt på forelesningen, så kan dere jobbe med det selv. Men den der øvelse 4, den er knyttet til dagens forelesning da. Så det legger jeg ut nå. Så den er å tegne de figurerne omtrent som jeg viste nå på tavla. Og beskrive, si litt om forretningssystemet.
Så det blir fremdeles en øvelse. Før kjørte vi en simulator, men det har vi kuttet, så nå skal dere beskrive det som foregår. Så den legger jeg ut nå etterpå. Så det var dagens tekst.